Noen dykkere på vei ned i havdypet utenfor Sørlandskysten et sted. De skal gjennomføre ett av mange dykk denne sommeren. Under overflaten finnes rester etter dramatiske historier fra en skjult del av skjærgården. Å finne vrakrester og komme hjem og skryte av dem, det er en ting, men når du kan dokumentere med bilder, sånn ser det ut, sånn er det maskinskjellet, her er propellen, og her ser dere sånn og sånn, det gir jo en ekstra spiss på historiene. Den velkjente Sørlandsskjærgården danner rammen for en verden som er ukjent for de fleste av oss. Forlokkende farvann en feriedag har gjennom historien slukt store skuter når uværet har herjet. Ja, en plass må vi begynne. Erik og dykkervennene pakker båten Risøygutt for sommerens tokt. Det er de dramatiske historiene de har i tankene. Det var solide sterkestativ på denne båten der. 75-åringen skal sluttføre sin femte bok om vrak langs norske kysten. Nå venter uker med detektivarbeid. Vi har en lang smørbrødliste med mulige vrak, potensielle. Noen er funnet, noen har noen bra posisjoner på, andre er veldig usikre, så da blir det leting. Og det er jo litt av spenningen med en sånn tur, å finne det. En vindfull morgen ligger Risøygutt ved Ulvøysund i Lillesand. Og dagens planlegging kan begynne. Nei, han ligger der, i djupeste renna, ut der. Og opp mot denne siden. Ja, midt i. Men du sa at masten lå østover. Da er det lettere å lete fra østsiden. Erik og Ragnvald har fått hjelp av en lokal kjentmann til å finne et av vrakene. Ydale av Arendal, som ligger på mellom 26 og 32 meters dyp. Vi har en del vestavind, og da er det ikke så godt å få lagt seg det. Det er ikke noe sjø av betydning, men man må få lagt båten i le, så ikke få noe uheld med den. Ellers så burde det være greit å finne. Som dere ser her ute, så slår det litt lenger ute, og dere ser at dønningene kommer inn. Så vi må se hvordan vi kan få ankret eventuelt. Når de nærmer seg vrakets posisjon, er forholdene bedre enn fryktet. Det ser ganske bra ut lenger inne i. Mellom noen holmer kan ankeret slippes. Jeg er ikke redd for ankeret i en skrent, så man kan ta ankeret med ut på dypere vann, men her var det ikke noe sånn markert skrent. Så vi skal se når han dreier opp i vinden nå, om det ikke ligger veldig bra. Jeg tror det skal gå veldig greit dette. Det ser bra ut så langt i hvert fall. Dermed kan Erik og Ragnvald forberede seg til toktets aller første dykk denne sommeren. Et helt nødvendig hjelpemiddel for disse dykkerne er batteridrevne undervannsskutere. Med dem kan de rekke over store områder uten å sløse verdifullt oksygen. Nå leter de etter vrakrester som har ligget her på havbunnen siden oktober 1875, og som for utrente øyne kan være vanskelig å oppdage. Men en 150 år gammel byssekomfyr er lett gjenkjennelig. Den Grimstad-bygde barken Ydale var på vei fra London til Helsingør da den forliste i østlig storm. Kapteinen omkom, mens resten av mannskapet ble berget. Noen dager inn i toktet har Erik funnet fram kart og verdifull informasjon om neste forlis som skal dokumenteres. Han har fått med seg flere dykkervenner som nå planlegger dagens dykk. Vi er jo veldig spente på sikten der. Vi har jo vært på dette vraket før, men vi har liksom ikke fått den store oversikten. Og det er jo et av de vrakene vi har valgt oss, for det er veldig spennende. Det er skikkelig gammelt dampskip, bygd i 1872, forlist i 1893. Så dette har jeg store forventninger til, og det har vel dere også. Det har vi. Ja.
Sjøens små krusninger vittner om at Erik og resten av mannskapet får gode forhold, i hvert fall på overflaten. Rett på utsiden av Lyngør fyr i Tvedestrand ligger det engelske dampskipet Marion på mellom 38 og 43 meters dyp. Han var på vei med kålast fra grens mot Kristiania. Og når han nærmer seg kysten her på Lyngør, så møtte han drivis, eller kystis, eller pakkis, og kjørte seg fast i isen. Og brukte veldig mye maskinkraft og prøvde å stange seg frem. Men resultatet ble lekk. Og når de oppdaget at lekkasjen var alvorlig, så satt de kursen mot land, inn her. Men når de nærmer seg fyret her, så var han så vannfullt at han sank vel mer eller mindre under beinet på dem. Når dykkerne lar seg slippe ned, er sikten god. Men på 40 meters dyp blir lysforholdene krevende. Likevel er det mulig å se detaljer. Restene etter Marions kullast er tydelig. Dampskipets hjemmehavn var i Liverpool, og den 27. februari 1893 hadde den Kristiania som mål. Men dit kom den aldri. To av besetningens medlemmer omkom, mens resten berget seg i land. Dykkerne tar seg god tid til å dokumentere vrakets tilstand i dag. Dykker har fått et nytt spennende moment. Var ankret midt oppi der. Det er jo min skyld av jeg skal la gå, men det er sånn som skjer. Så nå er spørsmålet på å komme seg løs. Det tar noen minutter før ankeret løsner, men plutselig er det bevegelse i kjettingen. Vi løsner akkurat nå. Perfekt med første forsøk. Vi klarer det nå. Før Risøygutt kan legge kursen videre mot nye eventyr under vann, noterer Erik detaljer fra dagens dykk. Det var dykk nummer 45 i år. Og så er det dykk nummer 2332 totalt. 2932, ja. Gjennom sommeren har Risøygutt ligget for anker langs kysten fra Lillesand i vest til Langesund i øst. Mens mannskapet har kartlagt fortidens spor i et kystlandskap fjernt og utilgjengelig for andre. Hvis du går i heia der du bor, alle veier du går så har det vært folk før. Må mer eller mindre. Men kommer du på et vrak, så er du den kanskje første som ser det på 70 år, 100 år eller noe sånt. Det gir en ekstra dimensjon. Det er verdt bryet.